om Dagbladet var bedre før. Helt klart. Hvis en med før går mange tiår tilbake, fortrinnsvis til årene etter krigen og frem mot 1970-tallet. Før avisa ble en del av den gjengse politiske korrektheten i Norge, som blant annet SV har vært eksponent for. Nå forsøker Dagbladet å drepe SV, hevder Eigil Gundersen, som har vært SF-SV-medlem i mange år. Det er av sine egne, men skal ha det, heter det. Og Dagbladet var bedre før, men det var før 70-tallet, før den norske kulturrevolusjonen.